Da har vi kommet fram til luke 10 da, det på tide å ta en liten tur til Afrika igjen, synes jeg. Ja, nå skal vi til Kenya, ja. Og så med min litt sånn halvfinansbakgrunn, så føler jeg litt sånn ansvar for å belyse finansakrobatikk, som kanskje litt utilgjengelig for en del andre folk. Spennende. Her det en fascinerende sak, som igjen handler om grønne investeringer i Afrika. Mm-hmm. Altså, utlendinger som investerer i Afrika generelt jo vanskelig. Det liksom, allerede der så det veldig vanskelig å få ting til å fungere. Her det et prosjekt hvor noen ønsker å bygge masse solcellepaneler i Afrika. Enda et lag med kompleksitet, ikke sant? Strømnett, funker det her? Hvor bra funker det? Men... Ja. Jeg ville ha med, ja, nå sa jeg nettopp at jeg ville ha med for at jeg var i stand til å forklare kompleks finansakrobatikk, men jeg sliter litt her. Det som har skjedd at det et keniansk privat fondsforvaltningsselskap mm-hmm. som har startet et aksjefond som skal investere i de solcelleprosjektene. Så her har du enda en mellommann da, som vil ha bra betalt, ikke sant? Mm-hmm. De har klart å skrape sammen litt penger fra private investorer. De har klart å skrape sammen 2 milliarder kroner, mm-hmm. men med et forbehold om at de her investorene må kunne få litt bra avkastning på pengene sine. Så derfor så ønsker de å låne 12 milliarder kroner på toppen av det, for å gire opp investeringen. Mm. Ikke sant? Du investerer 1 milliard, og så kan jeg da på vegne av deg låne 10 ganger så mye, da vil du da få 10 ganger så stor avkastning hvis det går bra. Mm. Voldsom nedside hvis det går dårlig da. Vi kommer til det. Okay. Og så, ok, men hvem det da som villig til å låne ut 12 milliarder kroner til noen som skal selge solceller i Afrika? Har en hønsj. Det ene at hvis noen virkelig skal stille opp på det og prøve å tjene penger, så vil jo den renten være helt drepende, ikke sant? Ja. Du får ikke lånt 10-gangeren til 3% rente for å prøve å bygge noen solceller i Afrika. Vi i Norge vi har heller ikke noen sånn bank, egen bank som kan låne ut så mye penger. Så det var noen luringer som fant ut. Det var at... hvis du klarer å få en slags kausjonist, da gjør det mulig å låne penger til en normal rente. Da. Mm. Så hvis du har noen som slags garanterer for lånet, eller betaler en slags forsikringspremie. Noen foreldre ja, i større skala? Du nærmer deg. Ja. Da kan det hende at du får lånt 12 milliarder fra noe Citibank eller Goldman Sachs. Eller noe sånt. Mm. Men hvem det som har lyst til å gi en garanti for det da? For at noen, hvem det som har lyst til å gi en garanti for at noen kenyanske fondsforvaltere og noen investorer i USA skal klare å tjene penger på det? Det var jo så klart Norge. Så, ja. Så verdens mest kompliserte og farligste business case, liksom the last resort, det å gå til Norge, og så klart vi stiller opp. Mm. Så vi har da garantert for, vi har betalt 56 millioner skattekroner for en slags sånn forsikringsordning for det her lånet, for at de investorene skal få gire opp investeringen sin, sånn at de fondsforvalterne i Kenya skal klare å tjene penger på det. Mm. Ja. Så det er vanskelig som det er å tjene penger i Afrika, og her har du lagt på 3-4 nivåer av fordyrende elementer, og flere nivåer hvor ting kan gå galt. Da. Hvem var den norske aktøren som ga pengene, eller garanterte det? Det regjeringen i en pressemelding som sier at de har gitt penger til det. Ja, det leder i energiseksjonen i Norad, statlige foretaket som uttaler seg om det. Ja. Så det rett ut av statsprosesset der. Hva status der nå da?
Det vet jeg ikke hvordan det går. Det var i mars at det ble vedtatt at de skulle betale den forsikringspremien. Det her jo ting som tar litt tid å rulle opp, så jeg vet ikke om det i gang med å bygge de solcellepanelene, men jeg håper, ja, om ikke en journalist har lagt det her i kalenderen sin, så får jeg gjøre det og sjekke det opp om et års tid. Så bottom line for norske skattebetalere og det norske stats, hva er oppsiden for at dette her går bra for Norge? Si det. Det her er nok ment som en støtte som vi gir bort penger og håper at det går bra og kanskje det blir mindre CO2-utslipp i Afrika. Mm. Ja. Som et bistandsprosjekt. Jeg tror ikke vi får lov til å ta den CO2-gevinsten inn på vårt regnskap, selv om det er vi som egentlig har bidratt med det. Så det er nok egentlig bare å... Vi vil ikke ha den, eller? Nei. For all del. Nei, det hadde gjort det hadde gjort, for lett å nå målene. Det hadde tatt seg ut. Mm. Ok, så det her er alle journalister som sitter og hører på her nå, store og små. Bare følg med på den levende saken her, finansakrobatikk og uhjelp i Kenya, så det var uke 10 i denne årlige sløsekalenderen. Det begynte å bli en tradisjon her nå i Wolfgang Jankøt. Are Søberg kommer og leverer de 24 mest interessante sløsesakene fra året som har gått.